Jeg tar 2 minutter, og du tar 2 minutter. Ja da. Så slipper vi deg. Det er så lokalt. Når du har sagt noe, så sier du ja, da følger dere bare meg inn. Så går du først. Ja, riktig. Ja da. Så går dere inn, så kan vi fortelle oss teiten litt. Ja, ja da. Her står vel en, det er nok en 20-30 stykker. Å ja, minst det. Ja, snorklipper. Riktig. Det var ikke lett å gravere igjen. Nei, det var ikke det. Se her, du. Det er jo det. Det er jo fint, du. Den blir stående på øverste hylle. Ja, det er bra. Ja, det er bra. Leifen, skal du snakke tysk her? Jeg får brev og kulepenner fra hele landet. Ja. Hei. Den var bare veldig fint, du. Ja. Ja. Hvor tysk er det, sa du? Ja. Godt å være hjemme. Ja. Det er kanskje det. Det er veldig bra. Det har vært noe lykkelys, men det må være såpass med lys også. Ja, det var litt det. Hva er det her i matt per lampe? 15 matt? Nei, 20. 20, ja. Ja, jeg tror det er 20, ja. Ja, men det er fint, det. Det bruker jeg slike lamper overalt nå. Ja. Ja. Avstemning. Men han er jo besteforeldre til Simen og sånn kommet da. Vi bruker noe... Like før, gutter. Bare å puste ut og inn her, det er 1 minutt igjen. Ja, men han er jo deg kommet da. Men jeg vet ikke. Kommer litt her nede på... Men det er det klokka 1. Du, Sunden, du kan bare være igjen ikke. Du er beste som tar i... Ja, ja, det kan han nok få. Nå henger det sånn her... ...til du slapper bakom og... Ja. Strunavista, skal ikke du ut og filme?